aldri være beregnende å lage kunst. Det er livsfarlig. Du må være åpen. Det er jo sånn det naturlig blir, tenker jeg, hvis man har et oppriktig, kreativt utgangspunkt. Jeg heter Nils Henrik og er musiker og komponist. Jeg spiller orgel og andre tangentinstrumenter. Jeg skriver musikk for meg selv og folk flest. Jeg heter Kjetil og spiller trommer i Satyricon. Jeg var han fyren som alltid følte seg annerledes og satt på sidelinja. Jeg tenkte at alle andre folk har et sånn forbund seg imellom. Jeg er ikke en del av det. Men spiller man i band, så er det jo sånn at man blir en del av et lag, uansett hva man synes om det. Jeg er jo ikke medlem av noen band, og jeg er også veldig vanskelig for å ha tålmodighet til å gå inn i andres ideer for dypt, fordi jeg liker å ha regien selv, rett og slett. Så har jeg mer og mer lært meg å ta imot det jeg får tilbake da, fra de som jeg skriver for. Ting blir mye bedre hvis jeg åpner opp et rom hvor det der kan ha et eget liv. Jeg har på en måte to yrker, da. Altså, utøvende musiker med instrument, og på den andre siden skrivende komponist. Så jeg får egentlig en god arbeidsdag først hvis jeg klarer å gjøre begge deler. Men da må man låse andre ting ute. Jeg må bare lage den totale hvite stillheten, hvor det ikke skjer noen ting. Kanskje litt motsatt av din arbeidsdag? Jeg må som regel liksom jobbe meg litt inn i det. Mer kalle på energier, snarere enn stillhet for meg, da. Å ha kontakt med publikum, det er å få respons som gjør at jeg føler at dette når noen andre enn meg selv. Ofte så sitter jeg, hvis jeg spiller orgel, med ryggen til, ikke sant? Så jeg ser det ikke. Men jeg føler det på atmosfæren i salen. Musikk handler jo om å formidle til andre. Og i den tidlige tida så prøvde jeg ofte å bare stenge det ute. Jeg ville jo bare inn i min zone, som var full av masse rød energi og veldig mye driv, veldig voldsomt. Sånn aggresjonsdrevet, og så senere så har jeg åpnet opp mer til å skjønne at musikken kan få en sånn egen liten dimensjon i kraft av at det er en utveksling mellom publikum og band. Jeg henter jo egentlig det materialet jeg skriver da, veldig innenfra meg selv, og sier nesten til meg selv at jeg må drite i hva publikum mener. Det ville ødelagt, og det ville forstyrre retningssansen, og det ville fått inn på et veldig feil spor. Jeg tror at selv noe som er smalt og spesielt, vil ha en overbevisende kraft hvis det er framført med hjerte og sjel. Folk i publikum er liksom litt barometer på om man klarer det. Men folk ser når ting er bra. Ja. De føler det.